Samtlige tre nordmenn jakter Bolsjunov inn i den bakken, og nå har han pakket litt inn her, Klæbo. Ja, men Klæbo kan hoppe til venstre da, og løpe på utsida av sporet. Ja, det gjør han. Da må han gå utenfor sporet. Ja, det går fint hvis ikke Bolsjunov hopper ut, og det gjør han ikke. Da blir det Valnes mot Klæbo, opp mot toppen av denne bakken. Han kobler inn sitt heftigste gir her, Valnes. Ja, Valnes er enda bedre kanskje enn Klæbo opp denne bakken, men hva på oppløpet? Ja, de har kontakt. Det kan bli trippelløst. De har ingen klart i VM-sammenheng i sprint. Nei, Arussel ser sliten ut. Det går rett og slett i retning av norsk trippel her. Valnes eller Klæbo. De holder seg på beina her, i hvert fall den første svingen. Der er bare én sving igjen før oppløpet. Nå skal vi få se de på for fullt på selve oppløpet. Valnes i sin VM-debut. Ja, det er Klæbo forbi. Ja. Se på den teknikken, se på farten, se på akselerasjonen. Han treffer med absolutt alt her og utklasser sine lagkamerater og vinner igjen. Forsvarer VM-gullet. Verdens beste sprinter er selvfølgelig fortsatt Johannes Østflot. Taktisk utklassing igjen av Klæbo. Han har rett og slett sett King Kong ut hele dagen. Han har vært i egen klasse, ikke i diagonalløpinga. Der har Erik Valnes sett like sterk ut. Victor Sølv og for ikke minst Håvard Taugbøl, som hadde mer enn kniven på strupen for å kvalifisere seg hit når vi går tilbake til Falun. Så, oi, ja, det er bra. Det er en ekstra lettelse for deg også at uttaket sånn sett var rett. Jeg synes han fikk en bra posisjon inn i den bakken her. Bolsjunov tok innerste sporet. Han vet vi ofte holder seg i sporet. Dermed kan du si han gamler litt Klæbo her på at det blir ledig utenfor sporet. Men det var faktisk ganske sannsynlig at det ville skje. Så det er ikke noe tilfeldig at Klæbo leser den situasjonløping nå som er på høyde med Klæbo. Men med ut av svingen og inn på oppløpet så er det faktisk fullstendig utklassing altså, av Klæbo nok en gang.